flott å se så mange her i formiddag, og det er så herlig å preke til folk og ikke tomme stoler. Fordi at nå et par ganger på YouTube så har jeg måttet preke bare til et kamera. Det er jo veldig hyggelig å preke til å vite det at det er så mange mennesker som sitter og ser på der ute. Men det er ekstra hyggelig når vi kan ha folk i salen jeg kan relatere til, mennesker som jeg kan se her inne, her og nå. Det er veldig bra. Som pastor så er jeg veldig opptatt av at vi skal ha et variert kosthold. Og sånn er det jo. Det er jo ganske naturlig i en familie at spesielt mor i huset da er jo veldig opptatt av det med variert kosthold. Vi mannfolk, vi er jo ikke så veldig nøye på det, og hvis mor er på husmorferie så går det jo i grandiosa for det meste. Så vi er ikke så veldig opptatt av det der og mye næring vi får igjennom. Liksom grandiosa hver dag i uke, men damene de er jo litt mer opptatt av det, og jeg har jo fått lide litt under det, fordi at Eivind, eller guttene våre, vet du, de bor hjemme enn så lenge, og Eivind han kommer stadig hjem, vet du, han er mye ute og jobber og sånn. Og da er det alltid det at Inge, du tar ikke den siste kjøttkaka, for den skal Eivind ha. Og så er jo problemet din, når Eivind kommer hjem, så tar han ikke den kjøttkaka som den går i søpla i stedet, og så tar han skjeve, og så jeg har litt sånn der ernærings... vi har litt sånn problemer der, fordi at Eva er en hønemor og passer på at guttene alltid får mat. Og sånn er det jo. Vi har nå tenkt om mine tanker til Diana der, og Øystein sitter og nikker, at han vet akkurat hva jeg snakker om, at de her damene er veldig flinke til å passe på oss mannfolk, at vi får i oss nok mat og riktig kosthold og alt det der. Og det er ikke bra for det, men det er bra, og det er sunt, og dette bør du prøve, og vi har liksom, og vi bryr oss ikke så mye om det, men damene bryr seg om det, så vi slipper det, heldigvis. Vi har en autopilot der. Men som pastor så må jeg jo, så har jo jeg et ansvar for at vi får en bredde i kostholdet. Derfor så har vi vært igjennom på bibelskolen nå, så har vi hatt en hel uke med bønn og faste. Masse undervisning om faste. Og vi kan ikke utelukke noen deler av Guds ord. Vi kan ikke bare fokusere på en del av Guds ord og sette en strek over alt det andre som står i Guds ord. Så mitt ansvar det er også å sørge for at vi får en full bredde, og at vi får alle vitaminene, alle næringsstoffene som Gud har i denne boka her. Det er vel ikke noen som tatt i takke med en tredjedel, og så er vi så ydmyke at ja, vi får bare tatt i takke med det. Nei, jeg vil utforske og grunne hele dybdene fra første Mosebok til med Johannes oppmaring, så vil jeg med alt sammen. Så til uka nå, på tirsdagen for fulltidselevene, så kommer jeg til å pløye veldig på dette her som har med tro og helbredelse å gjøre. Helbredelse egentlig, og vi er inne i et modus nå på bibelskolen der vi forkynner eller underviser helbredelse. Og det er jo mange vinklinger og måter man kan bli helbredet på. Vi har jo brukt mye tid i undervisningen på det som har med nådegavebruk å gjøre, det som har med helbredelse, salvelsen å gjøre og sånn. Men det er noe som er sterkere, det er noe som er bedre, det er å bare tro Guds ord, tro Guds løfter, og leve i guddommelig helse hver enkelt av oss, og bare etablere den troen der. Det er et hakk høyere enn å bare være overlatt i en superpredikant som har helbredelses nådegave og kommer innom, og er ikke predikanten i byen, så går du der syk, og er han i byen, så kanskje du blir helbredet. Det beste er jo også å gå til kilden selv og drikke selv, og så bare bygge sin tro selv. Derfor så har vi jo en sånn parole eller titel på YouTube-programmene våre som heter Styrk din tro. Så det vi kommer til å fokusere på nå til uka, men så har vi variert kosthold for at på torsdag kveld, for de som er nettelever og alle som følger med der på deltidsskolen, så er det endetiden, og da kommer jeg til å avslutte Johannes oppenbaring. Da har vi vært igjennom ganske mange timer der, og vi kommer inn på den nye himmel og den nye jord og nye himmel og tusenårsrike og alt dette som er der. Så variert kosthold, og i formiddag så kommer du til å få kosthold som har med tro å gjøre. Jeg tenker å snakke litt om det som har med troens natur. Når jeg vokste opp i min hjemmenighet i Froland, så hadde vi mange forskjellige pastorer. I løpet av hele min oppvekst så kom de og gikk, og noen var 3 år, andre var lenger og så videre.
Og inne i den rekka der så var det en pastor som jeg ikke trodde på helbredelse. Han var rasende på alt som hadde med tro å gjøre, kom fra en bibelskole, som advarte mot alle predikanter som nærmte seg noe i nærheten av tro. Det var fy fy, og tro var et banneord, rett og slett. Hvis du nevnte tro i kjerka, så var det som øynbryna kom ned i panna, hånda kom ut, holdt det på seg. Da var det veldig sånn på krigsstien med en gang, alt som hadde med tro å gjøre. Det er jo veldig, veldig, veldig dumt, for at hvis vi utelukker de som har med tro å gjøre i Bibelen, så går det ikke an å bli frelst. Og det er jo veldig dumt. For at du må tro på Jesus for å holde bli frelst, og bekjenne han med din munn, så kan du bli frelst. Så det er totalt umulig å tilnærme seg Gud på noen måte annet enn gjennom tro. Vi kan ikke tilnærme oss Gud gjennom gjerninger, eller på noen annen måte. Vi må bare tro. Og Gud har lagt lista så til de grader lavt at alle har mulighet til å bli en del av Guds familie, fordi at det verdens letteste, det er jo å tro. Men vi mennesker, vi tenker at når noe er så lett, så blir det for vanskelig for oss. Det er for godt til å være sant, men faktisk så er det sant at bare du tror, så kan du komme til himmelen. Og så er det jo sånn at for oss frelste, så vet vi jo det at vi må tro på Jesus og ta imot Jesus. Men i vandringen videre så er det jo sånn at vi trenger jo tro hver dag. Vi trenger å leve i tro. Vi trenger å tro Guds løfter og grunne mer i det som Gud har for hver enkelt av oss. Så jeg tenker som så at er det noe som kan velsigne menigheten? Er det noe som kan få gjennombrudd? Er det noe som kan få mirakler på banen? Så er det jo tro. Så vi skjønner jo hvorfor Satan er så livende redd for at det skal være trosforkynnelse. Satan raser bare han hører ordet tro, for det ødelegger hans sitt rike. Så hvis han kan få menigheten til å sove videre, og bare holde seg i vitaminer og ernæring som har med for eksempel omsorg å gjøre. Jeg har en preken på omsorg. Så vi forkynner jo alt. Vi er ikke motstandere av noen ting av alle de herlige evnene som finnes i Bibelen. Så vi forkynner jo at vi skal være gode og snille mot hverandre. Men vi kan jo ikke bare forkynne det og ekskludere alt som har med mirakelkraft og tro å gjøre, for da blir vi en veldig stakkarslig menighet. Og er det noe som preger kristenheten i Skandinavia, så er det stakkarslighet. Det er jo en skam. Og det er en boble som mange ikke er vekt opp ifra, fordi at vi er jo Guds barn og kongssønner, og vi går inn i et rike, inn i et tusenårsrike, inn i en ny himmel, ny jord. Vi har sånn enorme dimensjoner, og han som ikke sparte sin egen sønn, men gav han for oss alle hvor meget mer, skulle han ikke gi oss alle ting med ham, og den oppstandelseskraften som reiste Jesus Kristus opp fra graven der på Golgata, den bor i oss. Så det er noe så enorme dimensjoner, og det er klart at Satan vil jo ikke at vi skal tenke så mye på det, for da får han et problem. Da begynner det å skje ting. Så kan han holde oss veldig stakkarslige og sulteernære oss på bare det som har med kristen etikk å gjøre. Og vi skal jo pløye kristen etikk så det holder. Vi skal være gode og snille med hverandre. Vi skal preke og forkynne og undervise Guds kjærlighet så det holder i bøtter og spann. For vi elsker å bade i Guds nåde. Guds kjærlighet og Guds omsorg. Og vi er bare en oasens kjærlighet her i denne menigheten. Halleluja, det merkes. Men det betyr jo ikke at vi skal lukke døra til andre dimensjoner som er i Guds ord. Og det er troens dimensjon. Troens natur. I første Mosebok så leser vi troens far, vet du, Abraham. Han er det Jesus som er troens opphavsmann og fullender. Men Abraham, vet du, han ble kalt ut. Og i eget liv, vet du, så er det jo en vild spekulasjon, men alle predikanter i alle år har begynt å preke det budskapet fra første Mosebok, kapittel 11 og vers 27. Dette er Taras slektshistorie. Tara fikk sønnene Abraham, Nakor og Haran. Haran fikk sønnen Lot. Haran døde hos sin far, Tara, i sitt fedreland i Ur i Kaldea. Abraham og Nakor tok seg koner. Abrahams kone hette Sarai, Nakors kone hette Milka, og var
var en datter av Haran, far til Milka og Giska. Sarai var ufruktbar og hadde ingen barn. Tara tok med seg Abraham, sin sønn, sin sønnesønn Lot, Harans sønn og svigerdatteren Sarai, sin sønn Abrahams kone, og de dro ut sammen fra Ur i Kaldea for å reise til Kanaans land. Men da de kom så langt som til Karan, bosatte de seg der. Taras dager ble 205 år, så døde Tara i Karan. Og det en tror jo det selv, eller det er jo en spekulasjon, men det står jo ikke at Gud talte til far til Abraham. Til Tara. Det står jo ikke at det skjedde noe der, men av en eller annen årsak så forflyttet jo Tara seg ut av Ur i Kaldea og satte kursen mot Kanaans land, men kom bare halvveis og stoppet der. Og det kan jo være at han kjente på en kallelse fra Gud til å gå dit. De tre siste nettene så har jeg drømt om min jordiske far som døde for 2-3 år siden, og som er hjemme hos Jesus nå. Og vi vet jo at i Hebreerne 12:1 så er det sånn en sky av vittner som står rundt oss, og bildet er jo fra en setting der at romerske tribunen er full av publikum, og nede så er det et løp som løpes, og så står alle heier på det. Og jeg tror jo at alle som har gått forut oss per nå som er i himmelen, jeg vet ikke hvor mye informasjon de har om oss, og de løper, vi løper her nede. Kanskje de snakker med Jesus, og kanskje min far går til Jesus og snakker du, og så går det med gutten min Inge der nede. Jo, nå skal du høre det at nå har det blant annet mener. Åh, sier du det? Ikke vet det som de der er. Vi forholder oss i hvert fall ikke til de døde, det er helt sikkert. Vi har ikke noe med det å gjøre, men jeg har hatt tre drømmer på rad der pappa var med. Det var veldig positivt, det var veldig koselig, og jeg skal ikke gå i detaljene på det, men det kunne virke som at jeg fikk et inntrykk av at han ble jo frelst når han var 70 år, og mitt inntrykk var gjennom de drømmene at det var jo egentlig en kallelse på han. Han skulle jo tjene Gud, og han skulle være lydig mot det i kallet, men han var ikke lydig mot det i kallet før han var 70 år, og da var løpet kjørt når det gjaldt tjeneste. Men nå er han hjemme i himmelen. Så akkurat som Tara her, som reiste ut fra Ur i Kaldea, så virker det som at kanskje det var en kallelse på han, men nå er det med som har den stafettpinnen, og nå er det med som å vise meg tro og løpe videre i det løpet. Amen. Så det var en kallelse på Abraham, og Herren sa til Abraham i kapittel 12, vers 1, dra bort fra ditt land og fra din slekt og fra din fars hus til det landet som jeg vil vise deg. Og jeg vil gjøre deg til et stort folk, jeg vil velsigne deg og gjøre ditt navn stort, og du skal bli en velsignelse. Jeg vil velsigne den som velsigner deg, og den som forbanner deg vil jeg forbanne, og i deg skal alle jordens slekter velsignes. Og vi leser jo videre i Hebreerne historien om Abraham, og så handler han på det. Han hørte Gud, og så handler han på det. Vet det, at tro alltid krever en instruks. Man kan ikke, tommelfingerregel, det er ingen regler uten at det er noen sånn avvik, men unntak. Men hovedsakelig så er det sånn at du kan ikke bare tro at for eksempel du kan gå på vannet, for det gjorde Peter. Ja, men det er ikke noen løfte i Bibelen på at alle kristne skal gå på vannet. Det var en personlig, et kom fra Jesus der og da i den situasjonen, og så gikk han på vannet fordi Jesus sa personlig til Peter kom. Så vi kan egentlig ikke sånn åndelig juridisk sett kreve det at alle kristne skal gå på vannet. Jeg tror, sa kjæringa, og skulle gå på vann, og så gikk hun rett i bonsja, var det ikke det jeg trodde, sa hun. Og det er vel gjerne sånn hos mennesker. Men tro krever en instruks, derfor når Jesus sa det til Peter, så kunne han gå. Fordi at han hadde en instruks først. Abraham fikk en instruks om at dra ut, dra videre, bort fra din fars hus og så videre, og så går du inn i det som er løfteslandet som jeg har for det. Så det var en instruks, og dermed så kunne han gå i tro. Derfor så er jeg så veldig glad for at Gud, han har gitt meg personlig en instruks de neste 2 årene. Om 2 år så er det en enda større plattform som Gud har kalt meg til å stå på. Og
jeg ber jo ikke om at Gud, la det skje, for at det allerede etablert. Gud har talt, og jeg 100% overbevist at sånn blir det. Derfor sier jeg bare takk Gud, så jeg bruker ikke en kalori i bønn på at det skal oppfylles. For det at det noe som av og til funker veldig mye bedre enn bønn, og det tro. Halleluja! Det ren, rå tro. Så jeg vet at jeg kommer dit, og jeg priser Gud for det, og jeg forbereder meg for det, og jeg handler deretter. Jeg forbereder deretter, så jeg handler på det. I Jakobs brev så står det at tro uten handling er en død tro. Tro uten gjerninger er en død tro, for gjerningen beviser at du tror, og hvis ikke du tør å handle, ja vel, så har du egentlig ikke heller tro. Så vi kan forenkle vårt kristne liv med å rett og slett, det er en god del bønner vi slipper å be, fordi at vi kan heller tro. Bønnemøtene våre kan bli enda enklere og kraftfullere, og enda mer effektive, for det er ganske mange bønner vi kan droppe, hvis vi bare tror. Igjen så ser vi et eksempel i 2. Mosebok, kapittel 13, der Gud kaller Israels folke ut av Egypt. 13:17, da nå farao lot folket fare, førte Gud dem ikke på veien til filistrenes land, skjønt den var det nærmeste. For Gud sa, folket kunne angre seg når de ser krig for seg, og så vende tilbake til Egypt. Gud vet vårt trosnivå. Så han tenkte det at når de kommer fra Egypt og oppover der og kommer til Gaza-stripa eller der som filistrene hadde sine landområder, så ville de se krig, og når de ser de her flintskalla tatoverte, fæle, stygge typene, så kommer de til å bli redde. De har ikke tro nok for det, så han måtte lure dem en annen omvei. Vi kommer aldri lenger enn vår egen tro. Gud vet det. Så han sparte dem for det. Men så gjør han noe som høres lige ille ut. Han fører det jo rett i stranda til Rødehavet. Kyler de opp i et hjørne, og der kommer Egypterens her bak, og imellom så er det en skystøtte. Ild på den ene siden, sky på den andre siden. Og ting begynner å bli meget presset, altså. De kan ikke liksom vente i år og da og ha ørten bønnemøte for å håpe at dette skal løse seg. Men folket begynner å bli ganske så rabiate. Så i kapittel 14, vers 12, så sier folket til Moses, «Var det ikke det vi sa til deg, Egypt? La oss være i fred. Vi vil tjene egypterne. Det er bedre for oss å tjene egypterne enn å dø i ørkenen.» Vers 11 sier det, «Var det ikke graver nok i Egypt, liksom?» Det var ganske så oppstandasige og frekke. Da sa Moses til folket, frykt ikke, stå fast, se Herrens frelse som han vil sende dere i dag, for slik som dere ser Egypten i dag, skal dere aldri i evighet se dem mer. Moses talte tro, for han hadde en instruks. Han skulle føre landet ut, og nå så det menneskelig sett ut som at game over. Nå var det ferdig. Det var ingen mulighet. Egypterne sto der, klare til å slakte det ned. Rødehavet sto der, det var låst inn i et hjørne. Og så kommer her, så står det et bibelvers som det står til sammen fem steder i skriften. Vers 14. Herren skal stride for dere, og dere skal være stille. Og vi mennesker, vi ønsker å gjøre det selv. For vi stoler ofte mer på oss selv enn at Gud skal gripe inn og hjelpe oss. Det er, vi bor i et kjempegodt land. Og i det sosialistiske systemet så er det jo store goder for å si det sånn. Det som er problemet med sosialisme, det er at mennesket tar plassen for Gud. Fordi at i sosialismen så er Gud overflødig. Fordi at så lenge man har NAV, så har man forsørgelse. Så lenge man har leger, doktorer, ja vel, så man har kriseteam, man plutselig så er det ikke lenger behov for Gud. Og derfor så ser du at i det skandinaviske europeiske landskapet der sosialismen råder, så er det ganske så gudløst, og prosenten er på 0,1 eller annet opp til 1% i Frankrike og så videre. Det er veldig lav prosent kristne
andel på det europeiske kontinentet, mens for eksempel i Afrika og USA og mange andre, Sør-Korea, hvor som helst i verden, der det ikke finnes et sosialistisk system, sånn som i USA og Afrika, så er det en prosentandel i mange nasjoner på 40% kristne, for det er ingen nav å lene seg til, det er ingen andre du kan gå til annet enn Gud i himmelen som kan hjelpe deg, og dermed så er det et mye høyere nivå av tro i andre deler av verden enn det finnes i sosialistiske Skandinavia. Det er bakdelen med å leve i et godt land, at menneskene tar plassen til Gud. Herren skal stride for dere, og dere skal være stille. Det er så vanskelig. For Gud, gjør du det? Jeg kommer og legger min børde ved dine føtter. Gud, her er den, her er min børde, Gud. Og vi har lært at kast all deres bekymring på han. Vi legger den der. Vær så god, Gud, så går vi. Den ligger der, Gud. Der ligger den. Der ligger den. Har du tenkt å gjøre noe? Jeg får ta den opp igjen da. Det skjer jo ingenting. Så vanskelig det er at Herren skal stride for dere, og dere skal være stille. Så kommer det et vers, som i vers 15. Herren sa til Moses, hvorfor roper du til meg? Si til Israels barn at de skal dra videre. Ja, men det er jo ikke umulig. Vi har jo kommet til veis ende. Vi kan ikke gå på vannet heller. Si at dere skal, folk at dere skal dra videre. Hvorfor roper du til meg? Ja, men Gud, jeg trodde du skulle være litt mer som Gud. Litt sånn som pastoren på formiddagen forkynner at du er bare kjærlig. Så kommer du med noe så brutalt som det at hvorfor roper du til meg? Det hørtes ut som Gud, men nesten var litt irritert. Hvorfor roper du til meg? Og vi mennesker, vi er noen raringer alle sammen, altså. Vi er noen snodige vesener. Og jeg tar meg selv inkludert i dette her, men når jeg analyserer meg selv og oss aldre og bønnemøtene vi har og sånn, og jeg ber sånne fraser selv, så det er ikke noe med det. Men hvis man egentlig skal gå på Guds ord, så er mye av et bønnemøte kan ofte være bønner som det er totalt umulig å få et bønnesvar på. Du kan aldri måle det etterpå om du egentlig fikk bønnesvar. For eksempel, Gud åpne våre hjerter. Ja, hvis han skulle svare på den bønnen, hvordan ville det være etterpå bønnemøtet da? Hvordan ville det se ut? Nå er vi åpne nå. Hvem kan måle det? Nei, Gud, han vi åpne, vet du at det var vi som åpnet hjertet for Jesus. Vi måtte ta det i valget. Så det var det vi som gjorde en gang, og nå bor han her. Så egentlig så er det ganske bortkastet å be om at Gud skal åpne våre hjerter. Hvis vi skal gå på Guds ord da. Så er det en annen bønn. Gud, gjør oss mer ydmyke. Og så gikk jeg gjennom hele Bibelen. Så jeg det at alle steder så var det jo vi mennesker som måtte ydmyke oss. Og i noen negative eksempler så var det en fiende som ydmyget noen, eller Gud kunne som en dom eller straff ydmyge et folk og sånn. Men overalt så er det ikke Guds jobb at han skal ydmyge oss. Men det er vi selv som må gjøre det. Vi må være ydmyge, og faste er, som jeg har undervist om her, det er en måte å ydmyge seg på. Så det går an å ydmyge seg på det. Og så kan vi be bønner som at Gud gir oss mer kjærlighet. Det høres jo kjempebra ut. Men egentlig, hvordan skal vi måle det bønnesvaret hvis Gud bare gabanga og sender meg kjærlighet? Skulle vi bare sveve rundt og klemme alle mennesker vi møtte og sånn? Ingen som har... Ja, de skjer jo det da, men Romerne 5:5, og håpet gjør ikke til skamme, for Guds kjærlighet er utøst i våre hjerter ved den hellige ånd som er oss gitt. Dermed så er det jo en ubibelsk bønn. Hvis man skal ta det helt på den åndelige jussen, så er det jo ganske så ubibelsk å be om mer kjærlighet når Gud allerede har sagt at dere har allerede fått kjærlighet ved den hellige ånd som bor i deres hjerter. Så det er proppene fullt av kjærlighet der inne. Det eneste dere trenger å gjøre, det er å bruke den kjærligheten. Det å gå og gi den en klem som trenger en klem og så videre. Det kan ikke Gud styre, men det må du styre.
Till och med så står det, Gud fyll oss med den helige ande. Jag älskar ju sådana bönor, jag ber sån själv, jag ber sån för andra sån. Men egentligen så står det, bli fyllt av den helige ande. Det betyder att Gud har inte något med det att göra. Det är ansvaret ditt och mitt att vi stadigt lägger ny ved på ilden, att vi stadigt går på möter, att vi öppnar Bibeln, att vi ber till Gud och då blir vi fyllt av den helige ande. Det är detta inte bara i huvud på oss. Tro utan gärningar är en död tro. Så gärningarna bevisar ju hur vi tror på skriften. Så det är ju massa drömmar. Till och med, och det är min personliga tro, den kan inte jag att lägga över på det andra. Bön om beskyttelse. Paulus ber för Efesermännen att de ska bli bevarade i Kristus och sånt. Så det är absolut legalt att be om beskyttelse från olyckor allsamman om vi har Salme 91. Så den är grej. Vi kan be om beskyttelse för all del. Men min tro, den är sån att jag tror 100% på Salme 91. Så jag har rejst så många gånger till Asia, India, Pakistan, Afrika. Och av och till varit i fare, så det håller. Det har varit skyteepisoder. Och mitt i detta här har jag varit. Och vi har fått drapstrusler upp och ner i mente. Speciellt i Pakistan, att går dere på plattformen nästa dag så skyter vi dere rätt ned, kommer in på sms, på textmelding. Vad gör vi nästa dag? Vi går på plattformen och förkynner evangeliet med stor frimodighet. Jag har aldrig bett en bön som jag kan huska att Gud ska beskytta mig på en missionstur. Det är många gamla damer som har bett om det, så det är fint. Men jag har aldrig gjort det, för att i min lilla hjärna så tror, eller i mitt hjärta så tror jag det, att har Gud sent mig hit för att präka så kommer han att bevara mig där. Sitter jag på ett flyg och det blir massor turbulens och alla hyler och skriker, så sitter jag där och fryder mig och ler och smiler för att halleluja, jag ska till Pakistan och förkynna evangeliet, så detta flyger och inte ner. Och då har du samma hållningen som du ser i Daniel kapitel 3. Och från vers 14 och ned, var det där fyra, tre vänner till Daniel ska kastas i illavnen för det är vi inte tillbe Nebukadnesar sitt gudebilde. Och så svarar de till Nebukadnesar i vers 16 att Shadrach, Meshach och Abednego tog till ord och salt till kongen Nebukadnesar. Vi behöver inte svara ett ord på detta. Vår Gud som vi tjänar, han är mäktig till att frälsa oss av den brännande illovnen och från din hand, konge, vill han frälsa. Men hvis icke så ska du vite, konge, att vi icke vill dyrka dina guder eller tillbe det guldbilde de har stilt upp. Då blev Nebukadnesar lättare irriterad. Han blev full av harm och glöda upp illånden 20 gånger. Det hade ju blivit en enda raskare död, men det blev ett enda starkare mirakel för det att det var som en gudesön som gick mitt ibland där. Så jag tänker det att när jag stått på Pakistan så att han, på plattformen i Pakistan många gånger så tänker jag det att det kan ju komma kulor nå. Runt på muren så är det massor, ofta som i 30 soldater som står med gevären och siktar ut i mörker och de skannar för bomber och självmordsbomber och allt som är där. Och jag tänker det att Gud, han beskytter mig för det är på hans uppdrag, så är 100% tro på det att jag kommer att leva härifrån. Ingen problem, och jag bara har så tro. Jag kan inte pålägga den troa på alla andra, men jag kan vara ett förebilde till efterföljelse. Hvis du känner att är vi uppe i det där, är vi inte bara vara rädd för att allt möjligt ont ska ske med. För det att det är ett löfte i Salme 91, den som sitter i den högsta sly och så vidare. Det finns en beskyttelse där. Så jag tror på det. Och så tänker jag, hvis det skulle komma en kule, så går jag rätt igen. Det är ju vinn-vinn uansett. Men jag tror inte på det för att det här är ett uppdrag att utföra. Men hvis det skulle ske så som det är Shadrach och Meshach och Abednego som sa det, att men hvis inte, herre kongen, så ska du veta att vi kommer inte till att tillbe ditt gudebilde. Det är dejligt befriande att leva i tro. Istället för att gå på knä och be Gud, Gud, låt mig leva en dag till i denna kampanjen här, liksom. Låt mig inte bli skutt, låt mig inte bli skutt, liksom. Herren sa till Moses, varför ropar du till mig? Säg till Israels barn att de ska dra vidare.
Jeg ber ikke om det som skal skje om 2 år, for det har allerede skjedd i åndens verden. Det er underveis, og det kommer til å skje at når jeg kommer der til mitt mål om 2 år, et sånn deltidsmål, så vet jeg det at jeg kommer dit fordi at jeg tror at Gud talte. Og når Gud taler, så kommer det til å skje. Det har ikke noe med meg å gjøre. Jeg trenger ikke be om det engang. Det bare skjer. Amen. Til uka så skal vi snakke mye om dette i forhold til helbredelse. Men i troens natur, det å forstå Gud, vi må forstå hvordan Gud virker, hvordan han fungerer, hvordan han er, bli kjent med Gud, hvordan er Gud. Og hvis vi skal kjenne Gud, så kan vi ikke bare føle og sveve i ånden uten å nære oss ved Guds ord, for da faller vi ifra til slutt. Da blir det vranglærer og det ene og det andre. Hvis vi skal kjenne Gud, så må vi kjenne Guds ord. Vi har ingen mulighet til å bli kjent med vår himmelske far uten at vi blir kjent med Guds ord. Hebreerne 11:6. Men uten tro er det umulig å være til behag for Gud. For den som trer fram for Gud må tro at han er til, og at han lønner den som søker han. Ved tro bygde Noah i hellig frykt en ark til frelse for sin husstand, etter han var blitt varslet av Gud om det som enda ikke var sett. Ved den fordømte han verden og ble arving til rettferdigheten av tro. Han fikk en instruks, og så handlet Noah på det. Står ikke han hadde det eneste bønnemøte om han skulle bygge den arken. Han hadde fått en tiltale, og så begynte han å handle. Vers 8, ved tro var Abraham lydig da han ble kalt, så han dro ut til det stedet han skulle få til arv, og han dro av stedet uten å vite hvor han skulle komme. Det er typisk Gud. Vet du hvorfor Gud gjør sånn? Fordi at Gud vil at ikke vi skal være avhengige av de sosialistiske systemene, men vi skal være avhengige av han. Derfor så forteller ikke Gud hele veien, for da hadde han gjort det til Josef, at ja, jeg kaller deg til å bli statsminister i Egypt, men før det så kommer du til å ha 13 år, først i brønnen, så som slave, og så kommer du til å sitte i fengsel en god del år, så det blir ganske så tøft. Det kan være at Josef har sagt at fint om du finner en annen til å ta den jobben. Jeg har det greit som jeg har det. Hvis han hadde sagt til Israel at nå går du mot Rødehavet, og nå kommer det til å bli kjørt opp i et hjørne her sånn, men bare slapp av. Gud forteller oss heldigvis ikke hele veien. Og det skal vi være veldig glad for. Alt vi trenger å vite, det er at vi kan sette vår lit til han. Ha tro til Gud. Ha tro til Gud. 9. Ved tro levde han i løfteslandet som i et fremmed land. Når vi er blitt frelst av tro, så må vi fortsette å leve i tro i det landet vi lever i. Vi må leve i tro hver eneste dag. Ved tro var Abraham lydig da. Vers 9. Ved tro levde han i løfteslandet som i et fremmed land. Han bodde i telt sammen med Isak og Jakob, som var medarvinger til det samme løftet. Ser dere det at det er veldig bibelsk med teltmøter? Vi er på ordets grunn her, altså. Veldig bra med telt. Ved tro fikk også Sara kraft til å bli mor for en ett, og det til tross for sin høye alder, for hun aktet ham trofast som hadde gitt løfte. Derfor kom det også fra en, og det fra en utlevd, en slekt så tallrik som stjernene på himmelen og som sanden ved havet spred, som ikke kan telles. Gud, han er, hvis Gud skal gjøre noe, hvis han skal få gjort noe, så må han ha noen mennesker som tror på han. Og hvis vi ikke tror på han, så gjør vi det selv, og da blir det så smått og puslete at det blir ingenting. For alle kan jo starte en menighet i prinsippet. Egentlig så går det i at skogen, hvis den prøver på det, hun er kalt av Gud. Men jeg leste faktisk en artikkel om noen i England, som var så noen skikkelige hedninger, altså, som var ugudelige, ville ikke ha noe med Gud å gjøre. Men de misunte menighetene rundt forbi så, for de så det flotte fellesskapet, og den inspirasjonen og den livskvaliteten de hadde, så de startet menighet uten Gud. Og så hadde de kaffe og vafler, og så var det en som inspirerte litt i hverdagsliv, og hvordan bli bedre til litt og datt, og så hadde de fellesskap, så hadde de menighet, for de så flott ut, men de ville ikke ha Gud med på laget. Kan du tenke deg? Det blir ikke noe gjennombrudd av det. Men når Gud
planter menighet, så blir det gjennombrudd for det som er født av Gud. Det seirer over verden. Halleluja! I tro døde alle disse uten at de hadde oppnådd det som var lovt, men de hadde sett det langt bort og hilste det, og de bekjente at de var fremmede og utlendinger på jorden. For de som sier slikt gir herved derved til kjenne at de søker et fedreland. Hvis det var landet de dro ut fra de tenkte på, så hadde de hatt tid til å vende tilbake. Men nå er det et bedre land de lengter etter, det himmelske. Derfor skammer ikke Gud seg over dem ved å bli kalt deres Gud, for han har gjort en ny by ferdig for dem. Ved tro bar Abraham fram Isak som offer da han ble satt på prøve. Ja, han som hadde fått løftene, bar fram sin enbårne sønn, enda det var blitt sagt til ham: i Isak skal det nevnes deg i natt. Han tenkte at Gud også er mektig til å reise han opp fra de døde. Han fikk han også tilbake derfra som et forbilde. Vi aner ikke hvordan Gud skal gjøre ting, og ofte i våre bønnemøter så er vi veldig flinke til å forklare hvordan Gud skal gjøre ting. Men Abraham, han tenkte det at det er nok en løsning på det, at jeg må nok ta livet av Isak, men han er jo løftesønnen, så han kommer til å bli reist opp igjen fra de døde. Han slapp heldigvis å gå den veien der, men han vandret i tro, og Gud skammer seg ikke over han. Gud har følelser fordi vi er skapt i Guds bilde, så vi kan på oss selv kjenne litt på hvordan Gud er, og hvordan han har det. For at Gud kan bli såret, vi kan såre den hellige ånd. Gud, han kan glede seg, han kan fryde seg over oss, han kan skamme seg, han kan ikke skamme seg, han kan, som vi ser i skriften her, så har han hele følelsespektret, sånn som, til og med sånn som oss mennesker har det. Gud, han ble såret og leise når israelittene ville ha en konge. Neimen, det er jo vi som er kongen. Se på alle hedningene folk rundt der. Da blir det skatter, og da blir det tvangsarbeid, og da blir det plikt eller pliktarbeid og masse forskjellig. Vil dere ha det sånn? Jo, de ville ha det sånn, og Gud advarte deg. Og Gud ville jo være konge selv. Han som hadde sagt i Moseloven og gitt til Moses det som vi kaller kongeloven, at en konge skal ikke ta seg mange hester. Hvorfor det? Fordi at Gud ville at de skulle være avhengig av han og ikke sette sin lit til hestens styrke. Alle andre fiendefolk hadde masse hester, mens den israelittiske hæren ofte gjennom perioder hadde bare sandaler. De kom til krig på fots. Og når de da allikevel vant, hvem var det som fikk æren? Det var Gud i himmelen. Hvem var det som fikk tilliten? Det var Gud i himmelen. Hvem var det som visste det, at det er bare på grunn av Gud at vi vinner seieren? Det var israelittene. For de hadde ikke hester, de hadde ikke det de trengte for å egentlig vinne denne krigen menneskelig sett. Kongeloven, der skal ikke ta dere mange hester. Og en konge skal ikke ta seg mange hustruer. Derfor så var han veldig beskjeden, kong David, som bare hadde noen 20 hustruer. Det var ikke så mye, men sønnen Salomo, som hadde 300 hustruer, 700 medhustruer. Tror du han husker navnet på alle sammen? Jeg vet ikke, det tviler jeg på. Det måtte nok ha navnelapp. Men Salomo, det står ikke i Bibelen, men jeg tror at det er mye sannsynlig at den første kona han tok var prinsessen av Egypt, bare for å politisk vinne fred på alle kanter. Gifte han seg med farao og svigerdatter, og hadde farao til svigerfar, så var det jo lite sannsynlig at farao kunne gå til krig mot Israel. Så han kopierte den over alle landområdene som fantes i hele der. Og han hadde svigerfedre overalt. Hver eneste konge i området var jo svigerfar til Salomo. Så i juleselskapene der, vet du, så var det jo bare fryd og gammen, og ingen som var sure på hverandre der. For det at han var jo gift med hele bunchen rundt forbi der. Så stakkars Salomo, som hadde 1000 svigermødre da, det er en annen sak da, men som skulle bestemme hvordan gardinene skulle være i palass og sånn. Jeg lurer på hvordan han løste det. Men i på en måte sin egen kraft, så ordnet han fred på alle kanter, men hvilken pris betalte han for det? Det var til slutt så tog de av koden, og så lurte han inn på avgudsveier, der han til slutt havna i avgudsstyrkeri og ble en lunken sløv gudstjener som ikke var der han burde ha vært på noen måte. Tro
er noe dyrebart. Og i vår forsamling så kommer vi i dosering med alt annet Guds ord til å mate tro. For tro, det er det som bringer gjennombrudd. Tro er 10.000 ganger mye bedre av og til enn bønn. Men så har du en dimensjon som har forbønn. Når du ber for andre mennesker, så kan du ikke stå i tro for at noen skal bli frelst, for at til og med Gud kan ikke tvinge et menneske til å bli frelst. Men når det gjelder våre liv, som det som vedgår oss, så kan vi ha tro. Vi kan ha tro for helse, tro for økonomi, tro for løsninger, tro for at problemer skal løse seg. Vi kan ha tro for vårt eget liv. Amen. Og så er det jo så herlig å få rydda litt opp i våre vantrosbønner. Har jeg ikke sagt, hvorfor roper du til meg? Sa Gud til Moses. Dra videre. Kjør på. Stå på. Og vi ber om at mennesker skal bli frelst. Det kommer vi til å fortsette å gjøre. Men egentlig, vet du, hvis vi vil ha det resultatet, så må vi ut og forkynne evangeliet. Det er løsningen på hvordan mennesker skal bli frelst. Og ikke bare sitte inn og be om det. Vi gjør begge deler, så er vi sikre. Amen. For vi tror på åndens utgytelse at steder kan rystes av Guds kraft. Men jeg bare setter det litt opp mot hverandre. Sånn at mye av det vi ber om, det er egentlig unødvendige bønner, for vi kan bare gå på Guds ord. Amen. Og så er det sånn at av og til så overraskes Jesus av vår tro. Og denne høvedsmannen som i Lukas, nå skal vi snart lande her, i Lukas kapittel 7, så er det en høvedsmann som har en tjener som er syk, og så kommer han til Jesus, og Jesus, ja, jeg kommer og helbreder han, så han er jo vant til at han skal komme og legge hendene på folk, han, eller komme til stedet der den syke er. Men så får han høre noe som undrer Jesus. Og han der høvedsmannen sier, Herre, gjør deg ikke umak, jeg er ikke verdig til at du går inn under mitt tak, derfor aktet jeg meg heller ikke verdig til å gå til deg. Men si et ord, så blir gutten helbredet. Men da Jesus i vers 9 hørte dette, undret han seg over han, og han vendte seg til folket som fulgte han og sa, jeg sier dere, ikke engang i Israel har jeg funnet så stor en tro. Og da de som var utsendt kom tilbake til huset, fant de tjeneren frisk. Av og til så blir Jesus overrasket av noens tro. Den blodsyke kvinnen. Jesus hadde ikke planlagt det. Plutselig så var det en kraft som gikk ut fra han. Og han tenkte, for han ble et menneske som også måtte operere i åndens gaver, så han tenkte, hva var det som skjedde der han snur seg? Der var det en kvinne som hadde tatt ut et løfte og blitt helbredet. Og Jesus hjerte svulmet. Min datter, gå bort i tro din. Din tro har jeg helbredet deg, sier han. Av og til så kan troen vår ta oss mye lenger. Og av og til kan vi til og med overraske Gud. Jonathan, jeg kan ikke referere for mye til denne prekt over det i Mikmas skare der Saul sitter med sine 600 soldater og en horde med filistere på den andre siden. Og så går Jonathan og våpensveinen ut av leiren om natta og går to stykker imot hele filisterherren. Hva skjer da? Det er det at det kommer et jordskjelv, og de drar sverdet mot hverandre, og det blir en stor seier der. Men alt var fastlåst, og det virker som nesten ikke himmelen hadde på en måte planlagt det en gang, men det var to gutter som bare brøt ut av leiren om natta, og satte over, akkurat som den blodsyke kvinnen, så lagde Jonathan en plan, og så sa han det at hvis de sier kom opp hit, da er det tegnet på at Herren har gitt deg i vår hånd. Hvis de sier bli, så blir vi. Men hvis de sier kom opp hit, da tar vi deg. Det er tegnet fra Gud. Så han lagde sin egen regel, og det var som hele himmelen lyttet. Og det var som i min fantasi da, så var det som hele himmelen sa, eller Gud sa det at, ser dere de to guttene, de har tenkt oss å knuse hele den leiren der. Vi får sende en bataljon engler her.
Vi må vi sende en del engler her, for det er to stykker som begynner å bryte ut av leiren og bare gå for seier der. Vi må vi sette hele himmelen i bevegelse her. Vi må nok, det er to stykker som er reise, så hele himmelen måtte også reise seg. De måtte bare det, for tro på en måte tvinger Gud til å handle, og Gud elsker det. Halleluja. Han elsker akkurat det. Halleluja. Gud elsker tro. Han elsker tro, og mange skandinavere, de hater tro. Vi skal bare klappe på hverandre, men jeg gleder meg til uken om vi skal forkynne helbredelse. Tro og helbredelse, det er noen skikkelig sånn der snadderpoeng der, altså, som bare, og jeg tror at mennesker bare skal komme ut i et liv med helse, legedom og helbredelse. Vi går for det. Amen. Takk, far. Vi bare priser deg for at du er midt iblant oss.